Førjar hava bundið sig til að verja hött djóra slö, men gera og lúti fyrir að stúla tæmum sjálfbótnu og yfirska fyrir að bjarga föruska rossunum. Størst sjálfbói arbeiði gjørt fyrir að bjarga föruska rossunum, men el rossunni eigi að vera fyra fyrir fleiri og arren síðast kann að vandin fyrir að slægi dór út av. Stolen fra landonen avmarskavur og arbeider kviler framvis av velvild tja einstaklingun, hovas farger hava bundet seg til a verja høtt tjóraslø. Vi der jo i triardelig av santen her trutjer greingar gengan. Ter skulle emmyndas til enna bok om førska rosse. Arbeider rønte fotolistamæveren Fiann Paul færen under og i samstarve vi fjellegi førsk ross og bókadeild for jeg lærere félags. Bókin kjemur vantandi ut om eit år, og firmiddel anna at Louisa føreska rosse og arbeidi at bjargaslænen undan tøyning. Føreska rosse var nærum utdekt ta bjargingar arbeidi byrjei fyrst ui 60 årenon vi fyra rissun og einum greiinje. Nu tale komi på trusk, men 200 skulle elrossene veri tale, åren sigast kan at særlige føreska slæge bjargam. Følgjene og hava vist føreska rossen og ans, hava veri framanfyrir sunna tøy. Til ikkje fyrir setni årene, og særlig i år, det tåsa veri om løyfrøyligt markfeltene. Førjar hava bondes til at verja høtt Jóras løn, landi hefur sett holdt 3000 kroner av futjarlåna til endamale, og av taimon fua føreska rossene 30.000 kroner. Det røkker ikkje lengt, og tøy da framvis ein privat sak om føreska rosse hårar undan eller ikkje. Ja, det en privat sak, men landet har bundet seg til at hjelpe. Og jeg hadde til funnet seg at jeg ikke kan komme ut og stå opp på noen løtene, men det kunne hjelpe helt når jeg er høytter. Hvordan? Du dømte seg givet en hyja, så her som vi kunne haft disse rossene. Vi bruker penger på å leie oss inn ære stedene, så det har hjulpet klett litt. Det tar ikke pure utkalt til at hele den politiske avhånden for rossene. Det er sast av en fyrirspurningi og i løgtingen fra Helga Abrahamsen. En større trobelas er til at du skal komme på 200 ross, som minimum for at det ikke skal være høytsle. Så skal du hava 200 øyere røysene, ja? og her en trobelas. Ja? Finner du 200 føringer som vilje øye føres ross? Det her de uslandske rossene er bedre omtakt. Og så det her at et ross som du bruker ærlig, kan du ikke samtidig bruke til å røye av, og til tog folk får seg ross. Her nekv ting, og det her vi smitten vant av. Du nøys det at det spjeger deg i landet, og så framveg. Ta tell av ærlrossen skal på 200 for jeg bjergas lennom, og få privatfolk av omstøver at heva rossen, så eier landet trobeleggen, tog følgere har bundet seg til, at halda alt sjá sáttmálan hött Jóraslum. Ja, hann vísti landstjórnarmenn og nokkrar atlanar hann hefur í samband við kaltur at ta festu við ikki tíki við aftur og hér hefur man nokkrar möguleikar so. Akkurat kvar liggur út við hatu ikki sværa pa men ta sést man arbeiði við nokkrum atlanar. 2012 ári fyrir Lúfrøli og Markfeldnen og Fiann Paul, ein av fremstu listafotografen í Norrlandon, komin at taka myndir av føroyska rossunum. Til reisen gjør hin og Norrlånden at fele i Føresk Ross har mest negativ særlige åre fire løyfrøylige og markfeltene. Norrland og Røye har gjort noen faltere. Her som du sier at Åkare Ross er et av mest kjølsomme og reineste rossesleie i Europa. Men lokalt er det ikke mest tvers imot. Det er nok så harmelig alltid. Du vet, her er så kjølsomt i år, som andre har egne fire. Men ikke akkurat stående her, tyvärr. Men som annet ikke kunne du kanskje si at det noe vel som stående at stående kommer opp at det som han Det alltid man kan takke anstaklingen for, og ikke myndelagene.